investeringer fra olje til havvind. Og det er jo et høyaktuelt tema som Per Espen Stoknes skal snakke om litt. Og det ble jo ikke mindre høyaktuelt av at regjeringen kom med et oljeskattforslag for 2 dager siden. Så det er alltid moro å være aktuell. Og når Norsk Klimastiftelse, vi er jo Norges grønne tankesmie, og det er vi som arrangerer denne klimafrokosten, og vi har jo hovedkontoret vårt i Bergen, men har de samlingene her i Oslo. Og de samlingene her kan vi ha utelukkende fordi Kavli-fondet har støttet oss i flere år, og det er vi veldig glad for. Så tusen takk for det. Det er kjekt å ha en støttespiller som ikke blander seg inn i innholdet, men der vi kan jobbe under redaktørplakaten og fasilitere de diskusjonene som vi til enhver tid synes er viktige. Så er det sånn at saklig kunnskapsdeling, det trengs mer av fremover, ikke mindre. Fordi at når ting begynner å spise seg til, så begynner folk å tenke at ting kan bli urettferdig. Og sånn er det jo også med klimaspørsmålet, det ser man jo i valgkampen her nå. Så da må man snakke veldig mye sammen for å bli enige om hvordan man kan gjøre dette uten at ting blir urimelig og urettferdig. Så derfor er vi glad for å kunne samles. Og så har vi jo veldig mange durkdrevne folk her i dag. Per Espen Stoknes, du kommer jo hit i dag som forsker. Og vi var enige om å si det som det er, at du er ikke lenger politiker. Du er bare forsker. Så da er det den rollen du har i dag, og det er den du skal ha fremover, og ikke mer politikk. Så er det jo da velkommen til deg. Så er det da Vidar Helgesen, som leder vårt klimaomstillingsutvalg, og som er tidligere klima- og miljøminister. Så har vi Åslaug Haga, som er ny administrerende direktør i Nordea, og som også har vært olje- og energiminister før. Og så er det Michael Tetzschner fra Oslo Høyre og Ola Elvestuen. De kommer også etter hvert. De driver vel litt i valgkamp om morgenen, hvem vet. Nei, men så hyggelig, hyggelig. Du er to. Flott. Det var Michael på gangen. Det er fint. Så tusen takk for at dere også kommer for å diskutere dette saklig og skikkelig. Litt mer om temaet. Forresten, nå skal jeg bare gjøre sånn. Hva er det denne skulle bruke når jeg skulle ha? Skal vi se. Skulle bare si litt om Norsk Klimastiftelse først. For vi har jo hatt som policy hos oss at vi prøver å lage det vi kaller for prepolitikk. At man prøver å tenke hva er det som kommer til å bli aktuelt fremover. Hvilken kunnskap trenger samfunnet og politikerne om 2, 3, 4, 5 og 6 år for at ting skal modnes. Og det er jo ting vi har kunnet jobbe med fordi vi har den støttespilleren vi har, og fordi vi også jobber under redaktørplakaten. Så en av de første klimafokusene jeg hadde, og noe av det første jeg gjorde i Klimastiftelsen, det var å lage denne oljeskatten i energiomstillingens tid, del 1 og del 2, som blir sett på som veldig, veldig, hva skal jeg si, radikalt for 5-6 år siden. Og nå er jo noe av det samme som blir foreslått av regjeringen, så ting må modnes, og folk må få kunnskap. Så har vi dette med klimaomstillingsutvalget, som vi satte ned sammen med Civita og WWF, og som la frem sin innstilling i fjor. Plutselig så er jo den hyperaktuell, og det er også et sånt forsøk på å bringe til torgs da, saklig analyse og skikkelig informasjon, som man kan diskutere på uten å begynne å krangle, og uten at det er farlig å være uenig. Så det er noe av det vi holder på med hos oss. Så da litt om temaet i dag. Handelshøyskolen BI, i samarbeid med SSB, de har nylig utført da en makroøkonomisk analyse om en mulig vei for overgangen fra petroleum og til grønn offshore i Norge. Og det er Per Espen Stoknes som skal legge frem resultatene, og det du har sett mest på, Per Espen, det er jo dette. Hva skjer hvis staten Norge auksjonerer ut havvind for 1,5 GW på en forutsigbar måte hvert eneste år, og i hovedsak for å eksportere energien? Hva skjer hvis investeringer i nye oljefelt reduseres ved at vi fjerner de mest investeringsvennlige innretningene i petroleumsskatten, som friinntekt, avskriving og leterefusjon? Omtrent det samme som regjeringen foreslo for et par dager siden. Og hva blir mulige konsekvenser for sysselsetting, verdiskaping og ikke minst klimagassutslipp, og for oljefondet på kort og lang sikt, om vi gradvis flytter investeringspengene dit, eller risikokapital, om du vil kalle det det da. Og her er man i kjernen av det Klimastiftelsen jobber med, at man skal ha nok fornybart, det er helt nødvendig, at man skal ha mindre utslipp, men at det skal gjøres på en måte som sikrer jobber og verdiskaping, jobber til folk og verdiskaping til fellesskapet. Så derfor var jo dette midt i blinken, Per Espen, at du har jobbet med dette. Så hjertelig velkommen til deg, og gleder meg til å høre hva du har å si. Han holder på en 3 kvarters tid, da er det mulig å stille spørsmål etterpå.
Og så skal vi da ha samtale med de tre, de fire andre som jeg nevnte. Vær så god. Jeg tror det var mitt. Var det det? Jeg håper ikke jeg har drukket det. Ja, ja. Okay, jeg tar jeg tror du tar et nytt etter. Da virker lyden. Eller kanskje ikke? Ja, ok. For da kan jeg jo begynne da. At det er så hyggelig å bli invitert hit, i tillegg til at det første fysiske arrangementet jeg har vært på, jeg også på halvannet år, sånn ordentlig konferanse, det er at Anne og Hjortveit sier til meg, du kan få tre kvarter, og vi vil ha nerding. Og så da jeg kan hente frem den indre nerden av meg, så dette her var en liten advarsel om at her kommer det mye tall, fakta og mange slides, så alle som er interessert i liksom basisen her, dere får dekt behovet og vel så det jeg regner med i de neste 45 minuttene. Men det er også en liten story som er at vi har satt sammen av tre scenarier. Et kaller vi business as usual, et kaller vi å høste, og et kaller vi å gjenoppbygge. Og scenariotenking er noe jeg har drevet på med i veldig mange år, fordi at det hjelper oss å strukturere den langsiktige tenkingen om fremtiden, og hva det betyr for oss her og nå. Det er på en måte kjernen i scenariometodikken. Av og til bruker metaforen om at det som egner seg for å analysere lang lunte, stort smellproblemer. Altså, du må tenne lunte, og så brenner den, og til slutt så sier det puff et eller annet sted. Og da gjelder det å ha tent rett lunte på rett sted, og plassert det sånn som det skal være. For du vet ikke konsekvensene før det har gått en god del år. Så det er også vårt forskningsspørsmål. In a long-term perspective, what are the smart pathways that Norwegian policymakers can choose in the 2020s to ensure and monitor investments in the successful transition of the country's offshore energy sector to a low-carbon economy before 2050. Så dette har vært en del av forskningsprosjektet SmartPath, som er finansiert av Norges forskningsråd, koordinert av Statistisk sentralbyrå, og den arbeidspakken her har vært da ledet av meg, men Taran Fan er på en måte prosjektleder. Og det gjelder å unngå de kostbare omveiene fra nå til 2050, at vi investerer i ting som da enten ikke blir brukt, eller viser seg å ha uforutsette kostnader. Og så gjelder det å investere nå i de smarte stiene som tar oss raskest mulig til lavutslipp på en kostnadseffektiv måte. Men da i et langsiktig perspektiv. Så det vi da gjorde var at vi selvfølgelig samlet sammen alt det beste av tall på feltet. SSB-statistikkbanken, BP, sitt årlige statistical review, oljedirektoratet, ressursrapporter og anslag på norsk petroleum. Men så har vi har ikke hatt noen produksjon av havvind på norsk sokkel, så det vi bruker da er IRENA sine internasjonale beregninger og nedbrytinger på ulike kostnader og arbeidsintensiteter på de forskjellige elementene i havvind og vindkraftkjeden. Og så er det sånn at det finnes 3-4 viktige prognoser da, fra nå til 2050, som er kan vi si, det vi kaller den offisielle fremtiden. Og det er selvfølgelig perspektivmeldingen som kom i 2021, nå i februar, og så er det ressursrapporten for i fjor fra Oljedirektoratet, og de har også da anslag frem til 2030, men ikke lenger enn til 2030 på sine oljeproduksjonsprognoser. Og så har vi da en rapport, annen rapport fra SSB, som heter Konsekvenser av redusert petroleumsvirksomhet av Aune, Kappelen og Mæland høsten 2020. Og så har vi da den årlige rapporten fra DNV, GL, tidligere nå DNV, som heter Energy Transition Norway 2020, og til sist da har vi brukt mye tall fra IRENA for å få hele verdikjeden representert da, i modellen vår. Så dette er faktagrunnlaget, og bare minner dere kort om hvor norsk petroleumssektor står nå. Vi kjører stort sett tall fra 1980 til 2070, så vi tenker også da ca. 40 år tilbake og 40-50 år fremover, for å få det virkelig lange linjene. Og det som dere kan enkelt se av disse kurvene her, er at fra 2000-tallet så gikk da både verdien og volymen av olje voldsomt opp, og så hadde vi da heydays fra 2000 til 2015. Og så har da verdien, som vises på den høyre aksen her, kommet ned fra opp over 450 til nærmere 200, mens gass var nesten ikke verdt noen ting på 2000-tallet tidlig, og har nå kommet opp da til å være like mye som olje. Så det er to ting her. Vi ser at langsiktige tendensen er at gass kommer opp, og at olje går ned. At gassprisen egentlig blir stadig viktigere enn oljeprisen for Norge da.
Så er det da at vi har letet mye, og vi har funnet mye. Og hvis vi ser det her i et langsiktig perspektiv, så har vi da siden 1980 solgt et her da kumulativt salg av olje. Og fra 2000, hvor vi har da konsistente tallserier på reservene, så går da våre reserver nedover. Røde her, det er da såkalt betinget ressurser, det vil si man vet at de er det, men det er ikke tatt noen beslutning om å bygge ut enda. Men det kan man gjøre hvis man finner ut at det er regningssvarende. Så det er noen av disse her som ble da tatt i bruk når oljeskattepakken kom i fjor. Og den er da de gjenværende reservene, og den blå er da summen. Men det vi ser her er at uansett hva vi gjør, så er antagelig reservene ad nedgående, med mindre vi lykkes i å finne et nytt Sverdrup da. Her viser letinga fra 1970 til 2020 at fra 1970 til 1990 så gikk man da fra 1000 til 10.000 millioner tonn oljeekvivalenter i reserver. Det er en økning på 1000%. Og så har man da letet med fra 2000, 20-årsperioden fra 2000 til 2020. Da har man letet mer og bedre enn noen gang. Man har 3D-briller, man har ekstremt big data for å analysere hvor stor sannsynlighet å borre mest mulig effektivt. Resultatet av alt det har vært 16% økning. Så det vi ser her er at på tross av stor leteaktivitet, så har man da funnet stadig mindre, og det som har brutt kurva, det er en ting, Sverdrup. Og Sverdrup er så stor at den lager liksom sin egen sånn, så vi skal se her, sånn dobbelt kamelpukkel på Norges forventninger i oljeproduksjonen. Så Sverdrup er en game changer, og spørsmålet er om man finner en til. En statistiker ville se på det her og si at tidligere fant du masse, uten at du leter så mye. Nå finner du veldig lite, selv om du leter masse. Da er statistisk sannsynligheten mye lavere. Hvordan har vi da investert på det gjelder å bryte ned de ulike typene former for investeringer? Sikkert at det dere ser på toppen der, det er det vi kaller produksjonsforlenging. Altså du har et felt, og så vet du at hvis du putter flere hull, flere driller lenger horisontalt, bygger på nye sub-C-moduler og så videre, så kan du få hvert enkel plattform eller felt til å produsere mer lenger. Den grønne linjen her, det er det som petroleumsindustrien gjerne kaller greenfield, altså nye felt. Og utbygging av Sverdrup er det dere ser her da. Og så har vi da den oransje linja som er leiting. Og her da, så ser vi at det var leitetrenden var nedadgående helt til 2000. Her kom leterefusjonsordninga. Og da ser vi effekten på den i antall milliarder 2018 kroner her da. Så fra ca. 5 til 40, en åttedobling av leteaktiviteten. Med Sverdrup så var jo det lønnsomt. Vi har også sett økt utbygging av rør og nedstenging, og altså plug and abandon kaller bransjen det. Så det var litt om investeringene. Statens netto kontantstrøm, det er jo den vi er interessert i. Altså det er det pengene som staten sitter igjen med etter at oljeselskapet har fått dekket alle investeringene sine og trukket fra driftskostnadene og sånn, så sitter da staten igjen med en viss sum. Og den ønsker vi for å dekke opp da både gro oljefondet og selvfølgelig da dekke opp vårt oljekorrigerte budsjettunderskudd, det berømte ubegripelige begrepet fra Finansdepartementet. Men det er i hvert fall det vi bruker mer enn vi egentlig har råd til, da, hvis du skal si det veldig folkelig. Nå skal jeg gå tilbake til fagpersonen. Ja. Men det som er interessant her er å se at det er overførselene fra staten, først da fra staten til, unnskyld, fra olje og gass til staten, inklusiv SDØE, det er den prikka linja, men det som vi har overført da til oljefondet, det er altså fra staten til oljefondet, det er den grønne linja. Og siden i 2015 gikk den under null. Det vil si at staten har ikke brukt oljepenger som sånn inn i oljefondet. Oljefondet har ikke vokst noe mer. Vi har heller tatt mer ut av oljefondet enn det vi har puttet inn. Og det ser vi her også. Vi ser på den kumulative verdien av oljefondets fenomenale vekst. At den blå linja nederst der, så her er mørkeblåe. Dette er altså hvor mye penger har staten skutt inn over tid. Og som vi ser her da, fra 2015 så har staten ikke skutt inn noe mer og heller tatt mer ut. All veksten kommer fra den lyseblå og den grå linja.
Den grå er altså at krona har blitt billigere, og den lyseblå er at vi har hatt veldig dyktige forvaltere og hatt superflaks med en fantastisk konjunkturoppgang. Så vi har et superstort oljefond nå, så skyldes det ikke olje og gass siden 2014. Men det var altså selvfølgelig det som bygde fondet i starten. Ok, så det var litt om historien. Så er det da neste 40 år. Hva nå? Og det finns har ikke vært i hvert fall noen enkel måte å få svar på tidligere makroøkonomiske konsekvenser av en viss blanding mellom olje- eller petroleumssektor og eventuelt en grønn offshore-sektor. Så derfor har vi fant ut at vi vil lage en modell, og den kaller vi derfor GTM, eller Green Transition Model. Og det er en såkalt partiell modell, fordi at vi prøver ikke å modellere hele fastlandsøkonomien, vi håndterer den for enkla, og så har vi en sektor som er offshore BNP for olje og gass, og så har vi en annen grønn offshore-sektor, som da er BNP for havvindbiten. Og veldig enkelt sagt så blir da BNP for hele Norge, det er summen av fastlandssektoren, grønn sektor og olje- og gass-sektoren. Og så har vi selvfølgelig handelsbalanse, vi har eksport, og så har vi da oljefondene som er investert i utlandet. Hvorfor lage en sånn modell? Jo, det er fordi at vi ser at det kommer til å bli enda mer debatt om hvor fort og hvor mye er det riktig å ta i bruk våre havvindressurser i forhold til å ta i bruk våre petroleumsressurser. Og da ønsker vi å lage en modell som kan være med å bedre debatten. Så det vi har gjort er da å modellere som sagt både offshore-kapasiteten på vind, offshore-kapasiteten på olje, se hva hvilken betydning det får for eksport, sysselsetting og oljefondets balanse, hvor mye utslipp, hvor det her blir totalt, og så kan man bruke det inn i en demokratisk policy debate og ta det tilbake igjen og bestemme seg for hvordan skal du lisensiere og auksjonere og eventuelt endre skatteregimet. Modellen er sånn at du kan styre den selv. Vi har laget en Excel for at den skal være allmenn tilgjengelig, så hvem som helst kan gå på BI sin hjemmeside, laste ned modellen, og så kan du lage dine egne scenarier ved å dra og frem og tilbake på betingelser om hvor mye havvind du vil ha, hvor mye investeringer du vil ha på olje og gass. Og så hvis du mener at vi har brukt alt for lave energipriser, hvis du er sikker på at oljeprisen skal være $120 i snitt, for eksempel, hele veien frem til 2050, så kan du putte den ned, så ser du effekten. Og sammen med strømprisen, hvis du mener at den enten er høyere eller lav, så kan du være uenig med oss, og så kan du da gå inn og justere det, og så lager du dine egne scenarier. Vi lager et sånt dashboard der, bare en liten advarsel, det er ikke veldig brukervennlig, men de som virkelig vil, får det til. Igjen da, dette er for nerder. For nerder. Vær så god. Er ikke han fin? Dette er det som har oljedirektoratet kaller uoppdagede reserver. Dette her er da betingede reserver, og dette her er da reserver som har begynt å produseres på. Så produserer du, det koster noe, men det koster stadig mindre å produsere det samme oljetonnet, fordi du kan bruke innovasjon og du har læringskurver og sånt, men så koster det av og til litt mer fordi du har halefeltsproduksjon, og da bruker du enda mer energi for å få opp de siste fatene. Alle de motstridende trendene og dynamikkene vi prøvde å integrere i alt det her, og til sist skal feltet stenges ned, og da får du stenge og flytte, plugge kostnader. Det er en kostnad som Norge har skjøvet foran seg. Og ikke tatt igjen da. I grunn så vet vi veldig lite hva som kommer ut. Men vi har prøvd å modellere det, så det er også inkludert da i modellen. Og vi har også gjort da, hva skal til for at norske oljesfelt skal bli stranded? Altså at de skal må stenges ned fordi de ikke lenger er lønnsomme. Og det er også inne i modellen. Men stort sett så slår ikke det ut, fordi vi har ikke sett så mye på oljepriser under $30 fat, og norsk offshore-sektor er ganske robust, også mot lave oljepriser. Vi har gjort dette som en samlet felt, det vil si egentlig så har du bare ett felt i vår modell, og det er da alle feltene sett som ett system. Det er det som heter systemdynamikk. I stedet for å prøve å modellere sånn som Rystad gjør, alle feltene ett og ett. Oi, sånn. Det gikk bra. Den traff heldigvis ikke Mac-en. Så har vi da modellert hele sektoren under ett, basert på de historiske systemdynamiske trendene fra 1980 til 2020. Så alle læringskurver, alle forbedringer, alle investeringer som har vært gjort, det er da inne i modellen, i historiske data, og så bruker den da historiske dataen til å se på veien fremover. Det kan ikke vi gjøre for den grønne delen, men det er også en såkalt stock and flow-modell for dem som er økonomer og interessert i sånne ting her. Det er ikke en generell ekvilibriumsmodell, det er en stock and flow consistent modeling. Det vil si at vi har da visse kapasiteter eller beholdninger av enten da plattformer eller havvindmøller, og de har en viss kapasitet.
Du kan du skru dem fra hverandre. Om 40 år kan du skru dem fra hverandre. Og infrastruktur som da er blitt gammel og skal tas ut, er også tatt med. Og så har vi også regnet en læringskurve i forhold til hvor mye billigere blir det å bygge ulike former for havvind fremover. I snitt, bare for dere som er interessert, 3% per år forventer vi, for det har vært det historiske snittet fra 2010 til 2019. Det vil si at du får 3% mer gigawatt per krone enn i neste år enn du får nå. Rask utvikling. All right. Da var det de tre historiene. Det ene er at vi fortsetter som før. Men å fortsette som før er ikke bare helt å fortsette som før, det er å fortsette sånn som det står i perspektivmeldingen, i energimeldingen, Oljedirektoratets ressursrapport og til dels også DNV-GLs fram prognose, fordi de prøver også å treffe midten da. Så da, hvordan ser det ut? Og jeg nevnte en kamelpukkel her i sted, og den ser dere her. Toppen i norsk oljeproduksjon ble nådd i 2003. Altså olje og gass, da målt i standard, millioner standardkubikkmeter oljeekvivalenter per år. Men her kommer da Sverdrup, og da får vi en ny sånn. Og da vil den gå i platåproduksjon en periode, og så begynner den å rulle nedover. Hva er disse tre prikkene her? Jo, det er de andre estimatene. Så vår linje er den oransje her. Dette er det vi i vår modell heter business as usual. Mens den røde her, det er fra Statistisk sentralbyrå høsten 2020, altså Cappelen og Aune og Mæland. Dette er nå, og dette er 2050. Finansdepartementet, vi har skru ned forventningene og lagt det langt ned. Aune ligger litt høyere, og DNV er mer optimistisk å ligge der, sett ifra med petroleumsøyne. Men da kan dere si at vi legger oss bare midt på. Det er vår baseline. Hva betyr det for investeringer? Jo, det betyr at i modellen så må du fylle på med investeringer omtrent sånn på den måten her. Du finner ikke så mye om hvor mye investeringer som trengs i perspektivmeldingen, så dette har vi da bare skrudd til, slik at det stemmer overens med det oljedirektoratet tror, med det Finansdepartementet tror, olje- og energidepartementet, oljedirektoratet tror, og så videre. Og da ser vi at våre investeringer følger veldig godt også det som SSB kom frem til med en annen modell. Den heter Frisbee-modellen, og kombinert da med Quartz-modellen, som er andre type økonomiske modeller. Så dette her mener vi er en sånn grei beskrivelse av det som er nedfelt i det offisielle fremtiden. Dette er bare en kurve. Selvfølgelig under den så må vi dele opp i minst fire. Og det er da hvor mye bruker du på produksjonsforlenging. Det er den brune. Brownfield, hva det sier i bransjen. Greenfield er det nye felt. Og vi må finne mye nytt, og vi må bygge ut mer, altså Sverdrup fase 2 og en del andre sånne ting fremover, for å nå ha nok reserver til å produsere så lenge som business as usual krever. Og så blir det da en gradvis utfasing av leting. Dette er jo en moden sokkel, som sagt. Og så er det da removal, shutdown and removal. Vi ser vi får noen, det er mye utrangert infrastruktur som skal ut på 2030-tallet. Så hvis noen vil ha jobb til, som plattformfjerner på 2030-tallet, så kan det være lurt å utdanne seg i den retningen. Det var investeringene. Det er OPEX, altså da, operating expenses, driftskostnader. Og her er da historiske driftskostnader, her er historiske lønninger, og hvis du bare kjører de der kurvene sånn matematisk fremover, så får vi de her. Og det som også har skjedd er at vi har lagt inn da regjeringens antakelse om at CO2-prisen skal opp til 2000 kroner per tonn innen 2030. Om det skjer enten ved hjelp av EU-ETS, eller om det skjer ved hjelp av norske oljeskatter, det kan være hip som app, skal i hvert fall ikke bli høyere enn 2000 kroner. Og når det når 2000 kroner tonne, så når da oljebransjen en peak på innbetaling av CO2-skatt på ca. 35 milliarder kroner. Og så synker den selvfølgelig mot null etter hvert som ikke det slippes ut mer. Så fra 2030 så antar vi 2000 kroner tonne på CO2. Det gir en sånn type eksport, forutsatt da 50 dollar per fat og 1,75 kroner på gasskubikken. Det er det som Finansdepartementet har lagt til grunn for perspektivmeldingen. Så vi har ikke kommet opp med egne tall, vi bare kopierer hva Finansdepartementet sier i business as usual. Og her ser dere at topprekorden ble nådd i 2008. Hvis noen husker det, så var det oljeprisen på 120 dollar en periode. Og så kom 2014, kaboom, og så gikk det opp igjen, og så kom 2020, kaboom,
Og nå, hvis vi fortsetter med 70 dollar, så ligger vi nok litt høyere. Det skal jeg vise dere etterpå. Vi har regnet på 70 dollar også. Men dette er 50. Og da ser vi at i 2040 så tjener Norge fremdeles ca. 200 milliarder, eller vil si ikke tjener, eksport. Vi eksporterer olje og gass for 200 milliarder. Her er alle forutsetningene. Jeg skal ikke gå gjennom alt, jeg bare skal nevne at i alle scenarier så har vi samme basispris på olje og gass. Det var de to jeg nevnte, 50 dollar fatet, 1,75 kr på kubikkmeteren. Det gir en netto kontantstrøm, altså hva sitter vi igjen med etter at petroleumssektoren har dekket alle investeringer og leterefusjonsordning og sånn. Og dette inkluderer da statens direkte økonomiske engasjement, dette fantastiske akronymet SDØE. Og da ser vi at vi ligger på omtrent, da, hvis oljeprisen går ned igjen på 50 dollar fatet, så er vi ca. På 230 milliarder, som er mye mindre enn det vi fikk i oljeprisens høydeis borti her. Da. Men vi er godt over der vi var i 2014, og godt over der vi var i 2020. Så det er den basislinja, og det betyr at oljefondet vokser jevnt og trutt, men ikke så veldig mye. Og grunnen til det er igjen at Finansdepartementet antar at oljefondet skal bare ha 3% realavkastning hvert år fremover, og at vi følger handlingsregelen som tar 3% ut igjen. Og der er det jo netto statens kontantstrøm som gjør at oljefondet vokser. Og vi har ikke gjort noen endringer i kronekursen. Vi antar kronekursen er helt stabil. Hvis noen ønsker å sjekke det, hva skjer hvis norske kronekursen synker over tid, så er det bare å gå inn og knotte litt, og så ser dere effekten på oljefondet. Så det betyr, og dette var den første overraskelsen jeg fikk når vi regner gjennom dette her, at den offisielle fremtiden, altså det som Olje- og energidepartementet, Oljedirektoratet, Finansdepartementet og andre snakker om, det er at det kommer til å være et dramatisk fall av sysselsetting i petroleumssektoren fremover. Cirka 4000 personer per år. Litt avhengig av hvor du setter, det var mange som mistet jobben i fjor, mange har nå fått jobben igjen, så kanskje er det litt høyere, kanskje kommer vi opp i 140 her nå. Vi har ikke, dette er en langsiktig modell, så vi har ikke satt alt inn på å få riktig tall på 2020 og 2021, det har vært ekstreme fluktuasjoner, men poenget er i hvert fall at du får en sånn kurve som gjør at antall både direkte og indirekte ansatte i petroleumsnæringen vil være jevnt synkende egentlig, og være ned på 40 000 i 2050. Det er offisiell norsk fremtid. Det er ikke, ja. Så det var litt om den første fremtidsfortellingen. Hva med den andre? Hva hvis vi i stedet for å bygge ut og lete masse nytt, lete etter masse nytt og bygge ut masse nytt, sier at nå skal vi høste det vi har. La oss skvise sitronen. Hva skjer da med utslipp og med inntjening og med sysselsetting, og hva skjer med oljefondet? Og dette er også en måte å håndtere klimarisiko på, om du vil. Fordi at klimarisiko antar man blir større og større lenger og lenger frem. Men har du en høy oljepris i dag og kan produsere mye i dag, så gjelder det kanskje å ta ut mest mulig av verdiene nå, i stedet for å leite for så å bygge opp nye felt, som så skal produsere langt inn i 2030, og 2040 og 2050, når EU skal være netto null. Så hvis vi kan investere noe mindre, og så høste raskere, hva er effekten av det? Som sagt, er det i tråd med vekten på internasjonalt, på at klimarisiko er i økende grad en finansiell investorrisiko. Det vi da gjorde for å modellere det her, det er at vi slutter med utdeling av, vi antar da at den norske stat slutter å dele ut nye lisenser i 2025, at det vi fjerner leterefusjonsordningen, fri inntektene, dagens særinnskrivningsordning over 6 år. Denne sliden har aldri blitt gammel da. Ser du? Nei, det er faktisk ikke det. Nei, det er veldig feil. Det er et forslag om å endre på det her. Det er ikke endret. Det nye Stortinget vil bestemme. Så vi har flyttet alt det her frem til 2025, som har vi 4 år til å diskutere det på. Da ser vi at olje- og gassinvesteringene faller med ca. 14% per år fra 2025. 14%, for noen høres det mye ut, for andre som kan litt om eksponensialitet og sånn, så vet du at det er ganske mye. Da får du typisk en halvering på under 5 år. Lønnsomheten til eksisterende operatører, det har en overraskelse, den øker. Og det skal jeg forklare nøye hvorfor og hvor mye. Så
Hvis vi da ser på samlede investeringer i høstinga relativt til business as usual, så er det da sånn at vi kjører som sagt helt likt til 2025. Her bygger man ut fase 2 i Sverdrup, og så plutselig så ikke så mye mer aktivitet. Dette her var da den offisielle fremtiden. Og da er det igjen faste priser, milliarder kroner på venstre akse her. Hva skjer da? Eller skal vi se litt nærmere på hvordan fordeler disse investeringene seg? Fordi, ikke det vakkert? Nesten sånn abstrakt kunst. Det var den jeg viste i sted om hvordan da produksjonsforlenging, nye felt, leting og nedstengning og sånt fordelte seg. Og her borte, jeg ser dere, her investerer vi relativt mye. Her følger vi Finansdepartementets plan. Her så ser dere at her går det 14% ned. Her stuper det særlig på nye felt, men også stuper en god del på såkalt produksjonsforlenging. Og så faller det på et nivå hvor man stort sett vil likeholde Sverdrup og par-tre andre veldig lønnsomme felt veldig lenge. Det er det som skjer da i modellsystemet. Så det er den endringen der som er viktig. Det er det feltet her vi ser på, og det er det vi analyserer. Hva er langsiktig effekten av det raskere fallet da, i investeringer i petroleum? Og igjen så antar vi at både i business as usual og i høsting så er oljeprisen den samme, gjennomsnittlig $50 per fat hele veien ut. Gjennomsnittlig 1 krone og 75 på gass hele veien ut. Og igjen, CO2-prisen opp i 2000 kroner fra 2030, og ETS er på 50 euro og vokser med 2% i året. Det er helt likt mellom alle scenariene. Og da ser vi ta her at eksporten følger først samme linje, og så faller etter hvert eksporten vesentlig raskere i harvest eller høsting enn i business as usual. Og hvis du regner om det da til kroner, og ser på hva sitter staten igjen med, for det er det som er interessant. Og da ser man paradoksalt nok kanskje for mange at staten sitter igjen med mer. At etter hvert da som du kutter investeringene, så går lønnsomheten til operatørene opp, og da går skatteinngangen inn, så lenge det er reserver å tappe ned. Men da etter hvert som feltene begynner å gå tomme, så kommer det mindre penger til staten enn hvis du hadde investert mer. Så det er en klassisk sånn kortsiktig versus langsiktig investeringsutfordring. Hva er smartest av de to? Og igjen da, hvis vi bryter dem ned på det vakre viset, så er forskjellen på disse scenariene her da, at her er investeringene i nye felt, og i drift, og i investeringene i den lille linjen her. Og her faller de mye raskere. Og her ser dere at det er statens netto kontantstrøm, den grønne. Nei, unnskyld, det er overskuddet, driftsresultatet til bransjen, og da går det opp. Så når investeringene går ned, så går driftsresultatet til selskapet opp. Så hva betyr det for oljefondet da? Jo, da ser vi at faktisk så øker oljefondet når du begynner å høste. Det er ikke så voldsomme store svingninger, men det er i hvert fall det vi finner når vi kjører. Og etter hvert så tar da business as usual igjen høstinga på lang sikt. For da har du jo investert mer, og det er fortsatt lønnsom olje å produsere, og verden kjøper fortsatt til de samme priserne. Så i korte løp har du mer å hente ved å høste nå. I det lange løp, hip som happ. Men utslipp er det en vesentlig forskjell på. Petroleumsektoren ligger jo da på ca. 15 år, går opp til 17 på grunn av økte produksjonen fra de nye feltene. Og så i business as usual så slipper den fremdeles ut 5-6 millioner tonn. Og da har man fylt opp, om du vil, ha hele klimalovens mulighet, fordi at den norske utslippet skal totalt være 5 millioner tonn før kvotekjøp eventuelt. Og så har du da i utslipp, så går høstingen ned til knappe 2 millioner tonn. Så der er jo da en sånn mellomløsning, du får utslippet ned. Men hva med sysselsettinger da? Og der er ikke nok ikke folk like blide. Fordi ille nok å kanskje miste 4000 ansatte per år, her blir det opp i 8-9000 per år. Som går ut av sysselsettinger i petroleumsektoren. Så da blir visse deler av landet mindre begeistret. Og selvfølgelig de som representerer dem. Så hva kan man da gjøre?
Og det var det vi la inn da i rebuilding. Tenk om du både høster og bygger gradvis ny offshore-sektor, slik at du ser disse to i sammenheng. Så det scenariet er det samme som det scenariet, bare at det er høstinga pluss en havvindsektor. Og da ser vi at hvis vi investerer omtrent sånn her, at det vi nå auksjonerer ut 1,5 gigawatt for ca. 30 milliarder kroner, og de pengene begynner å gå inn da i leverandørindustri, og man begynner å bygge og sånn, fordi at det tar typisk 6-7-8 år fra du auksjonerer til den er operativ, så er da de grønne investeringene sånn. Dette her er da en høstelinje jeg viste dere i sted, og så er dette her business as usual, og her er da den gule her, det er jo gjenoppbygging, da er det oljeinvesteringene i høsting pluss fornybarinvesteringene. Så den gule her er altså summen av den grønne og den prikka grønne og den røde. På den måten så faser man inn da stadig mer av havvind, og det bygger typisk da, begynner på 1,5 gigawatt, og så øker det med ca. 4% i året. Altså øker med 1% i kroner, men 4% i kapasitet. Fordi vi vet jo ikke hva det kommer til å koste, men det er mange vindparker i Nordsjøområdet, og danske Thor for eksempel, den er nå, blir nå auksjonert for om lag 20 milliarder kroner og gir 1 gigawatt. Det vil si at bruker vi 30, som også da er ca. 1% av fastlands-BNP, det er volymet på det vi nå ser på, så får vi da 1,5 gigawatt per år fra nå og frem til 2050. Hvis du bruker 15 megawatt vindmøller, så blir det 100 vindmøller per år, bare for å gi et inntrykk av hvor mye det snakker om. Først bunnfaste, og så blir det mer og mer flytende utover på 2030-tallet, for da antar man at med de kostnadsforbedringene vi ser, så vil de være konkurransedyktige. Som sagt, bruker IRENA, for de har en god nedbryting av det her på arbeidsplasser og kostnader, og vi ser da for oss at du får som sagt læringskurve på 3%, og så øker staten investeringene med 1% i penger da. Da er det om å gjøre for mest mulig gigawatt for den faste summen som du er villig til å bidra til at det blir investert. Staten bør ikke betale alt det, dette er en auksjon. Så det blir vi ser bare på den samlede investeringen av offentlige pluss private midler. Da. Og så ringte jo Anne meg i går og sier, hva skal vi si om skatteregimen? Nå ser det kommet helt nytt. Og det tror ikke det er så for fryktelig gale egentlig, fordi vi antok at oljeskattemodellen utvides til å bli offshore-skattemodellen, og så forenkler vi den da egentlig bare med å bruke det prinsippet at staten er risikoavlastende i en tidlig fase, og så tar man heller høyere grunnrente, altså høyere beskatning på et senere tidspunkt når lønnsomheten begynner å komme. Og da er måten å gjøre det på antagelig at man bruker en differansekontrakt på pris, altså at du har en garantert minstepris, for eksempel, da slipper staten å putte så mye penger nå, fordi investorene kan være trygge på at de får en lønnsomhet i det her. Og til sist, vi antar at strømmen i all hovedsak eksporteres, eventuelt omformes til grønn hydrogen etter hvert, med en gjennomsnittspris på 50 øre kilowattimen i faste priser, hele veien til 2070. Og hvor får vi det derfra? Jo, det er snittpris på de kontraktene som går til UK, har jeg fått beskjed om fra bransjen da. Så det er våre antakelser som vi lagt til grunn da. Og hva skjer da når vi investerer på den måten jeg beskrev i sted? Begynner på 30, øker med 1%, så får vi 4% mer gigawatt per år. Det som skjer da er at vi får en energiproduksjon, hvis du ser da igjen samlet. Den røde her, det var det høstalternativet som går mot null fortere. Og den gule er altså da høsting, altså oljeenergi, pluss havvindenergi. Og da, ja, dette her var volym, eksporten i kroner, ja. Så her er da summen av oljeeksport pluss havvindeksport fremover. Og som du kan se her, så begynner vi å investere her, men effekten er ikke så veldig stor før vi kommer ut til 2040, men fra 2050 så er jo da havvindeksporten, altså grønn offshore-sektoren, helt klart dominerende. Så her trengs det lange perspektiver. Hvis vi bryter litt ned den her, og så ser vi på statens netto kontantstrøm fra olje og gass versus grønn sektor i dette her scenariet her, da, så vil vi se at den blå her, det er statens netto kontantstrøm. Den gule er, den blå, ja, hva sa jeg nå? Den blå er statens netto kontantstrøm fra olje og gass, som var det.
Så dette det som høstingen gir oss. Vi får raskere mer penger rundt 2030, og så synker det etter hvert som Sverdrup, etter hvert til slutt blir tomt. Og så har vi da strukturelt oljekorrigert budsjettunderskudd, og det som da går fra staten til oljefondet, det har vært da negativt nå siden 2015 omtrent, det fortsetter å være negativt, men etter hvert som da vi nærmer oss 2070, en fjern fremtid, så produseres det da så mye cashflow i grønn offshore, at man til slutt får tilbake en positiv kontantstrøm fra staten til oljefondet i 2060 en gang. I et modellsystem. Antagelig ikke i virkeligheten. Veldig mye kan skje i virkeligheten før vi er så langt fremme. Men det er interessant å bare som tankeeksperiment å se, hvis du bare kjører den logikken helt ut, hva skjer? Oljefondet, det er enda mer gøy. Først så synker det som går til oljefondet noe med gjennombygging. Og fordi du tar noen av pengene fra harvest, så å si, høstinga, og bruker det til å bygge havvind. Og så på 2040- og 2050-tallet så begynner det å bli så stort volym at at du får stor virkning. Så det vi begynner å se konturen av, at hvis vi skal inn i havvind og bli betydelige, så må vi regne med å holde på i alle fall 20-30 år. De første vindmøllene ser man veldig lite effekt av. Jeg skal vise litt mer av detaljene på det etter hvert. Offshore utslipp. Hvis du har masse havvind offshore, så er det også lettere å elektrifisere de gjenværende plattformene, og du kan få enda raskere fall i utslippene. Vi har ikke gått inn på sånne mikrostudier og sett liksom nøyaktig hvilke felt som egner seg for en havvindmølle eller sånt. Vi har bare sett på hva det samlede potensialet for elektrifisering hvis du har for eksempel flytende offshore havvind tilgjengelig. Og da ser vi at da kommer vi ned i de ca. 1,8 millioner tonn CO2-utslipp i 2050 fra offshore-sektoren. Sysselsettinga. Den er jo viktig, og det vi har sett her er at med den investeringsprofilen som da slår inn med at de første vindmølleparkene bygges her, du bestiller alle delene og leverandørindustrien får pengene sine inn, så følger da oljeinvesteringene pluss havvindinvesteringene omtrent samme linje som business as usual, før den da flater ut, og her i 2050 vil det da være flere ansatt i havvind enn i olje i gjenoppbyggingsscenariet. Det skjer en eller annen gang mellom 2040 og 2050. Så dette er da antall sysselsatte i 1000 personer. Og på den måten her, da, hvis du tar og høster samtidig som du investerer i gjenoppbygging av, med havvind, så blir det ikke noe ekstra tap av arbeidsplasser. Så 30 milliarder i året forhindrer at det blir et tap selv om du, av sysselsetting, selv om du høster oljereservene og slutter å investere så mye som vi har gjort. Da. Altså raskere fall. Offshore energiproduksjon, det er igjen da, summen av olje pluss havvind, målt da i, hvor du må omregne til millioner tonn oljeekvivalenter. Og igjen så ser vi at vi må langt ut før vi i Norge produserer og eksporterer like mye energi som vi gjorde på 2010-tallet. Altså på det foregående tiåret så eksporterte vi opp under 200 millioner tonn oljeekvivalenter per år. Og når du regner om strømmen til oljeekvivalenter, så må vi langt ut der før vi eksporterer like mye energi. Men da kan vi igjen være en stor energieksporterende nasjon. Det tar tid. Men det er ikke sikkert at det er lurt å gå så mye fortere frem. Her ser dere da samlet offshore kraftproduksjon i det scenariet her. Hvor mange minutter har igjen noen? Åh, så deilig! Så de er dere som er nerder, dere vet at det er stor forskjell på watt og watt-timer. Så gigawattene er på venstre siden her. Vi snakker da om at de plasserer 5 innen 2030, for det er 3 ganger 1,5. Og så har vi da ca. 20 i 2040, og så har vi ca. 50 i 2050 gigawatt. EU har sagt at de trenger kanskje rundt 300. Så Norge i så fall bare leverer en sjettedel av havvinden som EU gjerne vil ha. Så dette er en moderat utbygging, vil jeg si. Men hvis du bare fortsetter og fortsetter og fortsetter, så er det klart at det blir mye. Når du bare bygger, har en jevn produksjon hvert år, så vet du omtrent sånn cirka hvor mye som skal ut. Leverandørindustrien optimaliserer, og du får god bunnundersøkelser og mye avveininger om ulike økosystemer og industri, altså avveininger mot fiskerier og sånt. Men da vet du hvordan du skal gjøre det.
og den går oppover, og du kan gjøre alt i dette hydrogen selvfølgelig. Og på venstre side, på høyre side her, har vi da terawattimene. I dag produserer Norge 150 terawattimer cirka, det her. Det når vi med havvind da i 2043 cirka. Og i 2070, hvis vi har det her da, så har vi oppe i 700 terawattimer som vi produserer. Det er cirka 4-5 ganger det vi produserer med all vannkraft i dag. Og så er det mange som er bekymret. Hva med økosystemen og fiskerien oppi dette her? Og det er jo god grunn til å bekymre seg for at vi hiver oss ut i ting vi ikke vet så mye om. Det er veldig mye spennende ny forskning på feltet, som ser på at faktisk så er det ofte positive økosystemeffekter av sånne kunstige rev, da, sånn som en havvindsokkel blir. Her blir det bedre utveksling av næringer langs etter gradienten her opp og ned, og det tiltrekker seg etter hvert da mer fisk, og flere sjøpattedyr og mer sjøfugl. Så dette ser man allerede, at biomassen øker, og bioøkosystemaktiviteten øker rundt havvindmøllene. Det er klart det blir et annet økosystem enn det som var der. Så det å forske mer på hva dette betyr for ulike typer fisk og videre, og sånt, det er det som forskerne gjerne vil ha sikkert penger til. Hva er det med fugler? Man har studert noe ganske nøye ved hjelp av radar, fugletrekkmønstre rundt de danske vindparkene. Dette er fra Dansk Ornitologisk Forening. Og sånn var fugletrekket før man bygde vindmøllene. Så kom vindmøllene, og da endret altså fugletrekket seg til å være sånn. Og hvis du ser da, hvor er det størst forandring, altså størst forskjell på det svarte der og det som er minst, det er da det hvite her. Og da ser vi egentlig at fuglene legger trekket sitt utenom fugleparken. Så dette her prøver de da å finne flere og flere arter på, og se da hvordan ulike arter forholder seg til. Det er ikke sikkert at alle flyr på samme måte. Så igjen, forskerne sier dette her ser rimelig ok ut, men vi vil gjerne ha mye mer kunnskap, fordi vi vet ikke nok om alle arter og så videre. Så superviktig å få dette plassert før man begynner å gå opp i de volymene vi snakker om. Hva da med statens kontantstrøm fra offshore energi? Og da har vi igjen historien her. Blå er den offisielle fremtiden, høsting er den røde, som går fortere opp. Og her ser dere effekten av at vi tar ca. 30 milliarder da, og putter fra en ekstra høsting og putter det inn i havvind. Så statens netto kontantstrøm ligger faktisk over business as usual forventningene, men den ligger under det du ville hatt hvis du bare høster og lot være å putte penger inn i havvind. Så utfordringen her er jo at det tar typisk da 10 til å si 14 år med de prisforutsetningene vi har gjort nå, at du får en positiv effekt på statens netto kontantstrøm av havvindsatsingen. Så staten Norge må være villig til å bidra til risikoavlastning, kanskje da i en 10 år antagelig, før man kan begynne å se da at statens netto kontantstrøm da vokser betydelig igjen som en konsekvens av disse investeringene. Så det er sånn at mange økonomer de mener at har du en kontantstrøm, så bør du ta et valg basert på netto nåverdi. Og hvis du da har en kontantstrøm som går nå fram til 2070, så er det jo egentlig bare å trykke på knappen og regne ut hvilket er det som har høyest nåverdi i dag av de tre alternativene. Er det den blå, er det den røde, er det den gule? Og svaret er, det kommer litt an på hvilken kalkulasjonsrente du vil ha. Fordi vil du ha penger fort, eller vil du ha mye penger senere? Og hvis du vil ha penger fort, så er det best da med høy kalkulasjonsrente. Så her ser dere resultatet. Hvis du vil ha penger fort, så er det mer lønnsomt å høste enn å fortsette å investere. Dette her er da ca. 2000 milliarder kroner, som er nåverdien av netto kontantstrømmen fra business as usual. Så kommer den da noen hundrede milliarder kroner høyere. Men høyest får man faktisk den der. Så selv med en høy kalkulasjonsrente, hvis du begynner å få vesentlige summer ut på 2040- og 2050-tallet, så slår det gjennom. Og det som overrasket meg var at det var at den faktisk da, jeg var sikker på at den kom til å være mindre enn den raske på høy kalkulasjonsrente med 7%. Men det var den faktisk ikke. Og
hvis du begynner å gi deg en lavere kalkulasjonsrente, og dere som har drevet på med klimaøkonomi, dere vet at økonomene har kranglet i cirka 20 år om hva som er en riktig kalkulasjonsrente for klimainvesteringer. Skal den være høy, eller skal den være lav? Og eksistensielle spørsmål har vi diskutert mellom Bill Nordhaus med DICE-modellen fra ene side, og Nick Stern med New Climate Economy Report fra andre side. Og den såkalte Nick Stern-renta, den er 1,4. Så den store debatten i økonomien har vært, skal det være 4,1, eller skal det være 1,4? Og ingen klarer å finne noe, skal vi si, faglig fundament for det, fordi at det er egentlig en etisk vurdering. Og noen går så langt at det egentlig burde dreie med negativ kalkulasjonsrente på klimainvesteringer, fordi at den langsiktige fremtiden er etisk viktigere. Ja, om ikke den er negativ, så bør den derfor være avtagende over tid. Så hvis du er i Nordhaus-leiren, så ser det sånn ut. Er du i Stern-leiren, så ser det sånn ut. Og ser du da på klimaforskere og klimaøkonomer, så ser det kanskje da valgene sånn ut. Da skal vi konkludere, tror jeg. Fire konklusjoner. Først, nettoeffekten av en høstestrategi på oljefond er positiv hele veien til 2050. Jeg tror det er det som har skjedd etter hvert i Finansdepartementet, som er bakgrunnen for at det forslaget har kommet, at det blir mindre risikoavlastning tidlig, og at det er en innsikt som nå er i ferd med å komme ut i form av revisjoner. Oljejobber synker allerede, men tap utover business as usual kan motvirkes av grønne insentiver, slik at du sikrer at du får investert 30 milliarder kroner per år. Hvordan de skal utformes spesifikt, det har ikke vi sett på. Vi har ikke prøvd å, det kreves helt andre typer forskning enn det vi har gjort. Bruk av ekstrainntektene fra høsting kan finansiere gjenoppbygging av en grønn offshore-sektor uten vesentlig tap av sysselsetting, oljefond, BNP per person for Norge. Men det er også veldig tydelig at ting tar tid. Dette her skjer ikke fort, så man må ha da langsiktige og forutsigbare og stabile rammevilkår for denne nye grønne næringen, slik at den norske leverandørindustrien tar sjansen, og så vet at her er det også et hjemmemarked i tillegg til eksportmarkedet. Så det tar minst 10 år i hvert fall før statens netto kontantstrøm fra grønn offshore blir positiv. Det er en av våre klare funn. Så jeg tror jeg slutter der, Anne. Tusen takk skal du ha, Per Espen. Det var veldig artig. Jeg kunne ha suttet mye lenger og hørt på det, men du blir jo her, så vi kan jo uteske deg etter hvert. Jeg har flere slides. Altså. Ja, er det... Turt ikke lenger. Men kan vi nok jo bare ta... Også, du står jo der, så kan vi jo kalle opp noen slides etter hvert. Ja. Du må bli med under samtalen hele veien. Absolutt. Vi har plass til ett eller to spørsmål før vi får opp panelet her. Så er det... Da kan jeg finne mikrofonen, og så rett og slett gå rundt og ta et par av de. Takk. Da er det veldig lurt å gjøre det konkret og konsist, og ikke dra noen lange, veldig lange sånne, ja, spørsmål. Bare si hvem du er, så vet vi hvem vi snakker med her. Ja, Anne-Karin Sæter, Footprint. Du sa du hadde jevn kvotepris, men kvoteprisen i ETS skal jo gå oppover hele veien. Ja, jeg sa kanskje det, og for å hente opp en det spesifikke, er at vi begynner på 50 euro, så øker vi med 2% per år. Så den er ikke jevn. Men det som skjer er at, sånn som det norske CO2-forslaget ligger per i dag, så er det sånn at den norske oljeskatten på CO2 vil tas bort hvis da, kvoteprisen går over 2000 kroner per tonn. Så derfor har vi liksom kappet den på 2000 kroner da. Fordi i hvert fall i den perioden vi ser på, så blir det ikke 50 euro pluss 2% per år over 200 euro, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså at det, nei, vi har cappet den på 2000. Men du kan, hvis du vil, laste ned modellen, og så kan du si, hva er min euro kvotepris? Men det vi også bare advarer, det må si at det vi ser er at kvotepris betyr i grunn ingenting for oljeselskapet. De har så høy bruttomargin at det spiller i grunn ingen rolle. Så du kan ha 2000-3000 kroner tonne, og de produserer akkurat like mye. Det er lite av pøls i slaktetida i forhold til alle de andre kostnadene de skal dekke. Så det er også et funn som andre har gjort, at det hjelper ikke å skru til CO2-prisen hvis du vil ha ned volymet, men det er klart det hjelper på marginal nye felt. Da. Ja, det vil jeg gjøre. God dag, Patrick fra WWF. Du differensierer ikke mellom flytende og bunnfast på havvind. Det er jo litt forskjell på kanskje pris og tilgjengelighet av areal og sånn som det. Så kan du snakke noe om det?
Takk. Vi gjorde noen intervjurunder med fagfolk i havvindbransjen. Og en av de tingene de sier er at ja, offshore flytende er vesentlig dyrere enn offshore bunnfast nå. Vi regner med prisparitet fra 2030. Og så da, hvis kostnadene fortsetter å komme ned like raskt, og det som er kanskje spesielt spennende på oppsiden der, er at hvis du går opp til 20 megawatt-turbiner, så får du da fanget mer av de høye luftstrømmene, og du får høyere kapasitetsfaktor, og det hjelper også på at den flytende 20 megawatten da, kommer kostnadene enda raskere ned. Så vi er nok ganske konservative når vi sier at det spiller ingen rolle, vi tar bunnfast nå, og så er flytende havvind samme pris på 2030-tallet. Ole Halvorsen, selvstendig. Du nevner at det skal skje mye på vind, og det skal det. Og så er du i en umoden bransje, og det er ikke bare i Nordsjøen man skal bygge. Hvordan har du lagt inn beskrankninger på at det greier å få, selv om vi ønsker å få 1,5 gigawatt der ute hvert eneste år fremover? Vi har ikke analysert den norske verdikjeden for havvindleveranser, men det har sånne folk som Menon og et par andre gjort. Og de mener vel at det er fullt mulig, hvis man får tidlige signaler nå, at den norske verdikjeden kan konfigurere seg innen 2028 til å levere de altså 100 turbinerne cirka, da, per år som trengs. I det her så har vi også ansett at disse her blir ikke produsert helt i Norge. Vi har sett på hele verdikjeden og sett at ca. halvparten blir innkjøpt. 50% importerer vi, og 50% av alt fra installasjonsskip, ja, altså hele prosjektstyringen og logistikken, og kanskje også fundamentene spesielt, da, at de produseres i Norge. Det er omtrent det samme fordelingen vi har i oljesektoren i dag. Jeg tror oljesektoren importerer 45%, og det er 55% av norsk leverandørindustri, og vi har sagt bare 50-50, og vi antar det. Da forutsetter vi at man auksjonerer nå, sikkert at leverandørindustrien får tid til å forberede seg til å kunne levere de volymene konkurransedyktig innen 2028. Johan Wold. Først, mange takk. Det var veldig interessant. Så tror jeg det er viktig å huske på, når du viste leteresultatene, hvor farlig det er, politikere, å la selskapet investere på statens regning. Sånn? 1000% kontra 16%. Så her må man passe seg, også lobbyistene, at ikke de får selskapen til å gjøre alt på statens risikoregning. Ja. Spørsmålet mitt går på, når du snakker om arbeidsplasser, har du samme relative andel i norske arbeidsplasser per investert krone inn i grønn industri og gammel oljeindustri? Svaret på det siste var ja. Okay. Så var det snakket om at 50% av kostnadene havner i norsk leverandørindustri, og det vi ser fra tallet er at om du bruker hvis du investerer 2,5 millioner norske kroner, så får du en arbeidsplass. Det er rimelig det samme både i petroleum og i havvind. Så forskjellen der var ikke så veldig stor, så oppdaget vi når vi 2,5 millioner blir en arbeidsplass. Så investerer du da 1 milliard, så snakker vi om 400 arbeidsplasser. Men dette var jo et spørsmål fra en tidligere oljetopp som jeg har vært i Aserbajdsjan sammen med og åpnet det nye kontoret til Statoil, men det var jo i 1996. Så det har skjedd mye siden den gangen. Det var den du tenkte på, sant? Ja. Dette kan vi fortsette å snakke om etterpå. Nå må jeg ha noe hjelp, for nå skal vi ha opp panelet. Så Per Espen, da blir du bare stående, og så skal vi ha opp 5 av de bordene der, og der er en mikrofon til hver. Og da kan panelet bare begynne å komme. Jeg tror faktisk at vi bare gjør det sånn at alle kommer opp en gang. Da kan du, Vidar Helgesen, stille deg ved siden av Per Espen Stoknes der. Og ved siden av der igjen så kan vi ha Åslaug Haga fra Novea. Og så kan ved siden av Åslaug så kan vi jo da ha Mikael der. Og så kan Ola Elvestuen stille seg der, og så kan vel egentlig bare stå her. Sånn. Vær så god, Ola. Da er det vel kanskje et bord til der borte, ja. Så kjekt. Da kan jo jeg bare stille meg her, kanskje, da. Da legger jeg den bort. Så prøver vi å få tid til litt spørsmål på slutten. Se det. Alle tiders. Da er vi i gang med en liten, rett og slett en samtale om dette komplekset som du har
kommet med nå, men egentlig så synes jeg det var lett forståelig. Ja, jeg synes du gjorde det. Vi føler oss som nerder alle sammen. Ja, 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 men altså, man må forstå dette her, og nå er det jo mange av oss som følger med det valgkamp i Norge, og jeg følger med på sidene til alle partiene og til flere. Og det er klart at hadde folk hatt den kunnskapen her, så ville de diskusjonene foregå litt annerledes, tror jeg. Fordi at det er veldig mye skriverier om hva skal vi gjøre hvis ikke man fortsetter å lete etter olje? Dette er galskap. Altså, det er mye av den på en måte retorikken uti der. Og derfor er det nødvendig at man klarer også å få ut den korrekte informasjonen, tror jeg, rett og slett. Så da synes jeg vi bare begynner litt til deg, begynner med deg, Vidar. Du var den første jeg inviterte egentlig til å kommentere på dette, for du var jo da leder av klimaomstillingsutvalget. Og noe av det som er kommet her i dag er jo litt i den retningen. Hvordan vil du kommentere Per Espen sin forskning i forhold til klimaomstillingsutvalgets anbefaling om å leite litt mindre? Ja, jeg har jo først lyst til å si at det var veldig interessant. Veldig lærerikt. Så har jeg lyst til å si at klimaomstillingsutvalget foreslo en ny letepolitikk, men vi foreslo også et nøytralt skattesystem. Jeg har lyst til å få det bokført. Men når det gjaldt, altså da vi la frem innstillingen, så var det mye diskusjon om forslagene våre på letebegrensning, som dreier seg først og fremst om at man skal lete bare i nærheten av eksisterende infrastruktur. Men vi hadde også ganske mye observasjoner rundt satsning på fremtiden og nye næringer. Og havvind helt åpenbart et av en av de prioriterte satsningene. Men vi sa også at vi er nødt til å være forsiktige med å øke de offentlige utgiftene. Og når Per Espen snakker om at vi må, og forsker på at vi må vri investeringene, så er jo spørsmålet, hvem er vi? Noe av det som jeg synes er litt bekymringsfullt, nå bor jeg i Sverige, så har jeg et litt annet perspektiv på Norge, litt bekymringsfullt for Norges omstillingsevne, det er at vi har noen veldig store aktører, og så har vi en veldig sterk tradisjon for å forvente at staten finansierer. Tidligere i år leste jeg samme dag norske DN og svenske DI. I norske DN så var det LO og NO som gikk ut med at Norges største utslippsnæring, oljen og gassen, skal fortsette mer eller mindre som før, men få statlige subsidier til CCS og få ned utslippene. Og så skal man ha en omstilling til offshore vind, og der skal man ha statlige subsidier for å få til det. Samme dag i Sverige, i Dagens Industri, Sveriges største utslippsnæring, stål. Ambisjonen er å bli helt utslippsfri, og det stod ikke et ord om det offentlige. Det var bare private investeringer. Og det tror jeg er en veldig viktig dimensjon i denne diskusjonen, at vi kan ikke forvente at det bare er statlige penger som skal stå for alle disse investeringene. Vi trenger mye mer oppmerksomhet rundt private kapitalbehov. Og jeg tror også at innovasjonskraften som ligger i ganske mange mindre selskaper også er viktig å ta hensyn til, sånn at det ikke bare er de store lokomotivene vi tenker på. Så det er ikke så mye om akkurat det Per Espen snakket om, det var kanskje litt mer om det Per Espen ikke snakket om. Det er vel veldig mye kommenterer, kan jeg tenke meg? Ja, altså, ikke så mye, fordi det her da med risikoavlastning og eventuelt da garantipriser og sånt, det går jo ned på detaljene i det, men at Norge fortsetter kanskje ikke en aktiv investeringsrolle, men i hvert fall en garantiavlastning, en risikoavlastningsrolle, vil det være kanskje mange økonomer si at det er en naturlig forlengelse av ordninger. Da. Men ikke om det var relevant i forhold til det. Jo, absolutt. For det er klart at det er jo, skal man investere, så kan man ikke vente veldig lenge. Men det som Vidar sier, at mange i Norge tenker at da må staten inn. Men det er mange måter staten skal kunne komme seg inn på. Og det kan du vel kanskje si litt om, Vidar, altså, som han nevnte her, gjennom skattesystemet, risikoavlastning. Er det urimelig at nye næringer skal ha noen av de samme elementene som oljeskatten har hatt til nå, for eksempel? Ja, altså, det var en av diskusjonene vi hadde, om man kunne ha et oljeskattesystem for nye havnæringer, men det passer jo ikke. Altså, vi snakker om
en grunnrentesituasjon som helt annerledes i en del av de nye næringene, selv om noen av oss mener at vi burde ha grunnrenteskatt på havbruk, men det en annen diskusjon. Men det klart, vi har et vel av støtteordninger, og kan videreføre noe av det. Jeg bare opptatt av at vi nødt til å tenke mer på hvordan vi skal få private investeringer. Hva vil du gjøre der, Vidar? Hva tenker du man skal gjøre? Jeg tror at det viktigste kanskje som det offentlige bør gjøre å være mer effektiv i å identifisere arealer. Det har man jo vært veldig flinke til på olje- og gassektoren, og det tror jeg man trenger å være også på havvind. Det går litt, har i hvert fall så langt gått litt for langsomt. Og det å vise at vi vil satse på denne på havvind, det krever en del grep fra det offentlige. Det andre veldig viktige dimensjonen for å vise at vi vil, det jo selvsagt europapolitikken. Og at vi ikke lar det være noen tvil om at vi en del av det europeiske energisystemet, ønsker å være en del av det europeiske systemet, trenger å være en del av det europeiske energisystemet. Og det et tema som burde vært mye mer oppe i valgkampen nå, for eksempel. Det kommer vi tilbake til, men bare en ting. Det en eller annen som sa til meg her om dagen at hvis du ser tilbake på 70-tallet, så man kompliserte det ikke så veldig. Man laget en stortingsmelding når man skulle i gang med oljenæringen, og man laget de 10 oljebud, og man kompliserte det ikke så veldig. Man utsatte ikke og utsatte ikke og utsatte ikke. Så det du sier egentlig det at nå må man på ballen også få laget ordentlig ordning og politikk for dette, sånn at man kan komme i gang storstilt, og at dette også tilfaller departementene. Ja, absolutt. Og det klart, det vil hjelpe også med et nøytralt skattesystem, og det vil hjelpe hvis man kommer med andre begrensninger i leteregime, sånn som vi foreslo fra klimaomstillingsutvalget, for det dreier seg om hvor ressursene skal satses fremover. Og det bør absolutt på plass, slik at man fra politikkens side viser hvor man mener at fremtiden ligger, og ikke henger fast i gamle løsninger for lenge. Ja, så det at politikken viser hvor fremtiden ligger, det viktig også for de som skal private som skal da omstille seg. Men Åslaug Haga, du har jo også erfaring fra politikken, og det som jeg tror jeg har lyst til bare gå inn på det som Vidar snakket om her nå, at statens rolle på en måte kan også være det å være en fasilitator og en tilrettelegger, og en som gjør det fristende å sette i gang. Hva din kommentar til det? Min kommentar først og fremst, Vidar, at det jo vidunderlig å ikke være politiker lenger. Og jeg kan jo si meg enig i det aller meste som Vidar sa nå. Med utgangspunkt i at altså, vi må ville havvind. Vi må rett og slett bestemme oss politisk for at det vil vi. Og så er det jo da så velsignet nå at når vi snakker om havvind som bunnfast, så regner vi jo, selskapene regner med at det kan vi gjøre uten støtteordninger. På flytende så vi ikke der nå. Helt enig med Per Espen at altså, over tid så kommer kostnadene ned også på flytende. Men det jo da faktisk sånn at selskapene som skal drive dette sier at vi greier det på bunnfast uten støtteordninger, men per nå på flytende så må vi ha noen støtteordninger. Men det forutsetter jo da noen ting i forhold til at vi har en stat som vil. Og det for eksempel at staten må ville sørge for at vi får en fornuftig utbygging av nettet, sånn at denne kraften kan brukes fornuftig. Og der skulle jo vi ønske at regjeringen var mye klarere i forhold til at man vil gi Statnett en koordinerende rolle. Statene trenger ikke å bygge, men de må ha den koordinerende rollen, sånn at vi får dette nettet på plass. For uten det så vil vi ikke lykkes. Men jeg har jo da også lyst til å si at det foregår jo da mye som bra nå. Altså, regjeringen har jo da åpnet areal for flytende i Utsira Nord og for bunnfast i sørlige Nordsjø 2. Det bra, men jeg enig med Vidar. Vi trenger mer areal for at vi skal greie å utvikle denne industrien på en meget fornuftig, langsiktig måte, og at aktørene skal tørre. Men det vi savner da fra vindkraftnæringens side, det at man har en mer helhetlig tenkning
omkring dette. At man ikke bare åpner felt. Vi kan snakke om denne auksjonen de skal ha der, som vi mener gal, men det blir for langt. Det kan vi ta etterpå eventuelt. Men altså, vi må tenke helhetlig. Altså, vi må sikre at vi har nettet. Vi må vite nå fremover hvordan HMS-kravene skal være, hvordan sikkerhetskravene skal være. Altså, vi må ta den store diskusjonen med fiskerinæringen, med andre miljøinteresser. Vi må ikke havne nå på havvind i den ulyksalige situasjonen som vi har fått på landvind, at vi ikke har greid i en del tilfeller å ivareta naturinteressene tilstrekkelig, og vi har ikke greid å snakke tilstrekkelig med de som bærer konsekvensene. Det må vi endre. Men, og derfor må vi ta det helhetlige grepet, samtidig som jeg gjentar at det foregår mye som er bra. I ettermiddag skal vi i samarbeidsforum med energiministeren og snakke om havvind i Stavanger. Det er bra. Nå siste poenget mitt, Anne, nå blir jeg fort lang her. Men det siste poenget mitt er at ja, vi må bestemme oss for at vi vil. Og da synes jeg det er veldig flott å høre på den innledningen som vi hadde nå. Og altså, vi må jo forstå at vi har en fantastisk kompetanse fra olje og gass som kan anvendes direkte med litt små justeringer på havvindsiden. Så vi må jo ikke være så nervøse for dette. Altså, vi skal gjennom en omstilling. Altså, Norge skal avkarboniseres, Europa skal avkarboniseres, verden skal avkarboniseres. Det vil kreve mer strøm. Vi må legge om, og vi må ikke være så nervøse for det. Denne fantastiske leverandørindustrien som vi har, den opplever vi at altså, den står i startgropa den, til å være med på omleggingen. Så det er bare at vi politisk må ville. Espen, kort, så er det politikerne. Ja, kort kommentar. Jeg har blitt applaus for. At en av de tingene vi ikke har modellert er jo da akkurat nettet som vi snakket om, og heller ikke da hvordan kraftprisen dannes i Nordsjøområdet når du pøser på med 100 terawatter og sånt. Så her trengs det helt klart en plan, rett og slett, fordi det har man nå også med de andre såkalte statnettene rundt omkring i Europa, sånn teknisk sett kalt TSO-er, Transmission System Operators. Og de er nå pålagt å lage en plan på 10 års horisont frem. Og det kanskje da regjeringen burde gjøre er å ta kontakt med Danmark, Nederland, UK, Belgia for eksempel, og så lage en 10-årsplan for hvordan disse her TSO-ene skal håndtere offshore-nettet. Det kunne være at, men igjen da, nå er vi langt utenfor modellen. Vi har bare antatt at på grunn av dekarboniseringen så holder prisen seg oppe på i hvert fall 50 øre per kilowattimen. Den går ikke ned. Det er det vi har tenkt da. Da går vi videre til politikken, og her var det noen som sa at de var glade for at ikke de var politikere, og så er det noen som er veldig glade for å være politikere, og det er kjempebra, og som har lyst til å bli valgt igjen, og som da får den jobben med å fasilitere denne omstillingen. Og det blir jo en kjempejobb de neste 4 årene for norsk økonomi. Og da er spørsmålet til deg, Michael Tetzschner, du sitter på Stortinget for Høyre. Hva tenker du når du hører det Per Espen sa, og også det som de andre her har sagt nå, om at staten må være med å fasilitere? Hvis vi kan gå litt ut av de rollene, fordi jeg har i grunnen vært den samme hele livet. Enten jeg har vært høyskoledirektør på BI, og faktisk vært sjefen til Jørgen Randers. Vi har også sittet i et styre sammen. Vi har sittet i Sunnmørsbankens styre, så de som har sittet der burde kanskje også være litt ydmyke når det gjelder å forutse fremtiden. Men det var bare en morsom sidebemerkning som Jørgen hadde tatt helt fint. Ja. Han har jo vært med i dette prosjektet til Per Espen, og jeg husker første gang jeg traff Jørgen, så var han dypt involvert i også scenarietenkning. Og den gangen, han var jo med i Roma-klubben, og de skrev jo boken Grenser for vekst, Limits to Growth, som var basert på at oljen ville forsvinne sånn en gang i 1990. Og i dag er problemet, det slo meg, og det synes jeg har relevans for det også, at når man har disse veldig lange vryene og trendene og forutsetningene, så kan de skifte fullstendig. Så vi har altså kommet inn i oljealderen med tanke på at dette var en ressurs som ville ta slutt hvert øyeblikk, og hva gjorde vi da? Og nå er problemet at vi altså må ha en samlet menneskelig koordinering av politisk samarbeid
for å motstå fristelsen til å ta ut de uoppdagede reservene. Det en helt annen problemstilling, men det like spennende å diskutere, og så skal jeg komme over til noen utfordringer til Per Espen. Fordi i likhet med Vidar så følger vi, eller jeg med i et av våre andre naboland. Og der det jo sånn at det danske folketinget har vedtatt, de jo litt raskere til å treffe beslutninger, så de har nå sagt at gått god for en investering på 8 milliarder euro. De skal bygge opp to hubber for elektrisk energiproduksjon, blant annet 180 kilometer fra nordvestkysten av Jylland, Kunstigøy 120 000 kvadratmeter, og Bornholm blir den andre hubben. De tar mål av seg til å levere strøm til, som skal dekke 10 millioner europeiske husholdninger. Og de har selv selvfølgelig i beste auksjonsstil også gått inn i Folketinget for at de ikke bare skal følge EUs offisielle mål om en reduksjon av klimautslipp på 55 til 2030, men sågar 70%. Så opp i dette, apropos når man diskuterer faglig enighet, så det delvis statseide Ørsted. De har altså da advart politikerne mot dette, fordi de mener at dette basert på tvilsomme kalkyler, ønsketenkning og en del andre ting. Så det i hvert fall en... altså danskene skal i hvert fall ikke beskyldes for ikke ha en levende debattkultur. Jeg synes også det fint at vi av og til kan gå ut i rollen og ha en slik samling som dette. Men min utfordring til Per Espen har du sett på de planene og hvilken betydning det har? Og det kan være at det akkurat der vi skal gå alle sammen, at Norden blir et europeisk batteri. Hva gjør det med motstanden, for eksempel til Senterpartiet? Nå skal vi ikke holde Åslaug Haga ansvarlig for hva hennes etterkommere har gjort. Men det er nå europeisk samarbeid, en strømutveksling, og så bruker man kreftene sine på å diskutere om ACER er en djevelig forkledning, eller om det faktisk er en institusjon som avklarer på overnasjonalt plan rettslige interessemotsetninger, men med det for øye at vi i vårt hjørne av Europa nettopp bruker våre ressurser til å også bli Europas grønne batteri. Og så har jeg en innvending til, i tillegg til noen av de andre. For eksempel når det sies at perspektivmelding er Norges offisielle fremtid. Nei, det er Finansdepartementets beste gjetninger om hvordan fremtiden blir. Og det betyr ikke at det tar feil. Men dette vi, det brukes ofte ukritisk av politikerne. Det var en annen som var inne på dette. Dette vi, hvem er det som skal investere? Og der må jeg også si at begrepene går litt lett om hverandre. Norge, hva Norge skal gjøre ditt, Norge skal gjøre datt. Nei, jeg tror det veldig viktig at vi sier at private kapitalister skal få lov til å prøve og feile, uten at de tar med seg hele nasjonaløkonomien i dragsuget. Det det som den kapitalistiske modellen, nemlig at de som kloke, de som oppdatert, treffer kloke investeringsbeslutninger. Fordi det har vi også noen erfaring med fra tidligere, særlig Arbeiderpartiets voldsomme tro på store statskapitalistiske prosjekter, som stort sett endte som skrapjern. Koksverket, jernverket, alt det. Det var storslåtte planer, men de var veldig dyre for skattebetalerne. Og det dyre for skattebetalerne, så det også feilbruk av ressurser, og feilbruk av ressurser har også et klimaavtrykk. Gode poenger der. Da kan jeg bare si at Arbeiderpartiet og SP var invitert de også. Men det er jo sånn her at det valgkamp, og forrige uke da vi hadde klimafrokost, så var det en annen konstellasjon. Så det ble ofte litt tilfeldig på de frokostene her. Ellers kunne de ha fått svar for seg. Men Ola Elvestuen, du har jo vært klima- og miljøminister, du har jobbet med klimapolitikk i mange år, veldig mange år. Når du hører dette som Per Espen presenterer her nå, kan det være en ålreit vei på en måte ut av oljealderen og inn i andre verdiskaping? For vi må jo skape verdier, skal man få med seg folk, som sagt, og man må kutte utslipp. Før du setter i gang, så må jeg bare komme med noen tall som jeg fikk av Bjartnes rett før. Og det gjelder hvor mye fornybar kraft trenger man fremover nå.
Og IEA, som kom med sin 1,5-graders rapport i mai, de sier nå at for å nå netto null i 2050, så må elektrisitetsproduksjonen globalt økes til 71 000 terawattimer i året mot 27 000 i dag. Og i 2020, som var et rekordår for utbygging av fornybar energi, så ble det bygd 114 gigawatt vindkraft og 134 gigawatt solkraft. Når man kommer da til 2030, så må det årlig bygges fem ganger for at man skal ha sjans til å nå klimamålene. Og Fosen, som Anders sa, et av de største vindkraftene i Europa, man må bygge i verden mer enn ett Fosen-vindkraftverk hver dag i verden for å nå klimamålene. Sånn at her er det jo ikke sånn at man kan drive med utredninger en 10-15 år før man setter i gang. Her må det action til. Og du som har regjeringserfaring, Ola Elvestuen, hva tenker du om dette? Det er jo action. Og det er jo, dette er jo, jeg synes jo disse tre scenariene, de gir jo liksom det kunnskapsgrunnlaget for hva du skal gjøre fremover. Og hvis en ser på de, den første, altså business as usual, den forsvant i forgårs. Med forslaget til nytt oljeskatteregime. For da forsvinner jo hele den muligheten. Det vi da gjør er jo at du går over i scenarie 2. Nemlig at du tar vekk da friinntekten, man tar vekk leterefusjonsordningen, som ja, og diskusjonen da blir på det som er viktig. Og det er jo nettopp at du flytter risikoen over på selskapene fra staten i året fremover. Det er det avgjørende. Det er en mye større grep enn diskusjonen om å stoppe leiteboring eller ikke. Jeg mener jo det er naivt å tro. Med det skiftet bare fra IEA-rapporten kom nå i vår, så i debatten som endret seg totalt på tre måneder, at vi skal drive med leiteboring gjennom hele denne stortingsperioden, altså i 2025 skal leiteboring få mulig oppstart av felt i 2034-35, det kommer ikke til å skje. Det hjelper ikke om du finner et Sverdrup til en gang, så skjer ikke det. Så dette skiftet, det er der nå, at nå er vi over i det scenariet 2. Og så får vi forvente at Stortinget stemmer igjennom. Vi prøvde jo halvveis i fjor vår, hvor man forsøkte å halvere friinntekten og gå mer over til et kontantstrømprinsipp da også, men det slo jo direkte motsatt inn i Stortinget, så det ble jo et verre system med den oljepakka som kom i fjor, og som nå skal virke i to år. Men så er det som er interessant, så dette løpet er der, men det som er interessant er jo hvor mye klarer vi å komme inn i det scenariet 3. Og da er det to ting. Det ene er jo hvilke virkemidler har vi for å drive fram teknologiutviklingen innenfor offshore vind, og særlig da flytende offshore vind. Og da må vi ta med det vi også vedtok i fjor, og nemlig at du skal redusere utslippene fra petroleumssektoren med 50% fram til 2030. Det er innmari mye, og det er bare 10 år eller 9 år som du har igjen for det. Og det må vi bruke for alt det er verdt for å drive fram en teknologiutvikling innenfor offshore vind. Vi har Hywind Tampen, som er en oppstart, og Equinor har sitt prosjekt, og det støtter vi jo med, tross alt med over 2 milliarder kroner. Men der trenger du flere aktører inn for å få flere prosjekter igjennom. Så det er den ene store motoren som vi kan ha for å få opp prosjekter. Den andre er jo at vi må se til Europa. Det er det jeg ville spørre om, er jo i hvor stor grad man har sett på markedssituasjonen og utviklingen i Europa. For en ting er markedsutviklingen på priser, et cetera, som vil gjøre dette lønnsomt. Men noe annet er jo også å gå inn i et samarbeid, ikke bare med EU som helhet, men også samarbeid med muligheter med de enkelte land. For det er ikke bare i Norge det er motstand mot havvind på land, nei, på vindkraft på land, det er det også i Tyskland. Tyskland henger etter med sin utbygging for å nå sine klimamål. Og klimamål, det må vi ha, da er jo den forpliktelsen som ligger i EU-samarbeidet, den skal forsterkes. Men landene, som også vi har egne målsettinger i tillegg. Og da må vi se på, for dette handler jo om det, hvordan skal du begrunne auksjonene, hvis det er dit vi skal gå. For vi trenger jo ikke denne energien selv for å få ned våre utslipp. Vi har nok, så begrunnelsen må være fordi det er andre som må ha dette for at vi skal få den ut og inn i det europeiske markedet. Og der trenger vi også se på om det er samarbeid som gjør at dette blir en logikk og en økonomi i det, og ikke bare på en måte en subsidie fra Norge som vi ikke nødvendigvis vil få tilbake. Men de to motorene trenger vi for å drive
dette fremover. Det flere som skal ha ordene her, men bare en bitte liten digresjon, for vi snakker om i hvilken grad staten skal inn og så være med og finansiere noe av dette, enten i form av nye skatteregler eller i form av subsidier, tilskudd, ordninger. Og hvis du ser på Equinor, som da Norge eier 67% av, så hadde de utgifter til leting på 34-35 milliarder i 2020, i forhold til det fant jeg på deres årsmelding. Og det er cirka at Norge da brukte cirka 23 milliarder av vår andel av 67% som Norge eier av Equinor, brukte man cirka 23 milliarder på å leite i 14 land i fjor. Aserbaidsjan, Argentina, Suriname, Nicaragua, Mexico, Algerie, UK og Tanzania, Russland og Norge og så videre. Her er jo penger i systemet. Spørsmålet er hvordan får man de ut, hva gjør man med ordningene, hvordan bruker man sitt eierskap? Det var en ting som ikke vi trenger å gå inn i nå, men det er jo penger, spørsmålet er hvordan man bruker de. Så da var det Per Espen, og så var det Åslaug. Vær så god. Ja, jeg er jo fortsatt forsker, og takk for utfordringen, Mikael. Jeg skal hilse med Jørgen Randers og si at du forholder deg ikke til fakta. Fordi hvis du går og leser Limits to Growth, så står det ikke at oljen tar slutt i 1990-tallet, men det har vært en spin som da den neoliberale skal vi si, ideologien og gjennom Economist og andre klart å generere, men det er det eneste folk husker fra Limits to Growth. Så her er en oppfordring, gå og les boka. Så kan vi over på nåtiden. Og jeg skal være snill med det, så skal jeg ikke si til Jørgen hva du sa til meg. Jo, det må du gjøre. Okay. Ellers må jeg huske på å gjøre det direkte. Måtte bare ta det. Ja, det er greit, men nå må vi over på nåtiden. Mye bedre til saken da. Og ja, det klart at vi følger med på det som skjer av hubber og initiativer i Nordsjøområdet. Og igjen så vil jeg bare understreke at vi har ikke hatt midler til å lage noen infrastrukturmodell og heller ikke modellere kraftmarkedet i Nordsjøområdet. Så det vi bare antok er at nettet kommer på plass til å ta unna den kraften som er tilgjengelig for en pris på 50 øre kilowattimen i snitt i det lange løpet. Så det er den forenklingen vi har gjort i modellsystemet, og det betyr at vi får et fungerende marked, og det betyr at du har privat kapitalinvesteringer. Og så vil jeg bare si at nettopp som du sa, Mikael, at ja, privat kapital er inne i modellen, fordi det vi har forutsatt er at det kommer auksjoner som da til en viss grad hjelper dem i deres egen risikoanalyse, og da vil du se hvordan ulike private aktører byr på en sånn auksjon, og hvilke da prisdifferanser de er villige til å gå inn i. Når er det risikoen blir for høy, og når er risikoen akseptabel til at du utløser de investeringene som man samfunnsøkonomisk sett ønsker. Så det er å bruke privat kapital gjennom markedsmekanismene. Ja, jeg tror det var det viktigste. Takk. Da var det Åslaug, og så er det Vidar. Norge er jo bare fantastisk privilegiert med disse energiressursene. Altså, vi snakker om olje og gass, men fremtiden er fornybar, det vet vi. Så får vi bli enige da om hvordan dette skal fases ut og fases ned, men altså fremtiden er fornybar, og det vet vi. Og fortsatt er vi superprivilegiert, som har da fantastisk vannkraft, og som har enormt flotte vindkraftressurser. Så det er jo det vi må bygge på. Altså, det er jo den omstillingen vi da må få. Vannkraft har vi alltid brukt. Så kom oljen og gassen og ble veldig dominerende. Nå skal vi tilbake til vannkraft, da, utnytte den smart, og så må vi fylle på med vindkraft. Og jeg er altså veldig enig med Mikael i forhold til den fantastiske muligheten som vi da også har til å fungere som et slags batteri, da. I nordeuropeisk sammenheng, hvor vi kombinerer utnyttelsen av vind og vann og fyller på med vannkraften når det ikke blåser. Og fordi at vi snakker dog om en ferskvare når vi snakker vindkraft. Så greier vi ikke gjennom våre vannkraftressurser å fylle batterifunksjonen for hele Europa, men vi kan definitivt gjøre det i deler av våre nærområder. Men så bare en liten ting da, og det er det med, altså, det sies at vi har nok elektrisitet i Norge i dag. Altså, vi har jo ikke det da, hvis vi skal avkarboniseres. Altså, vi må tilføre mer elektrisitet hvis vi skal snu om hele transportsektoren. Hvis vi skal bruke hydrogen i transportsektoren, ja, så vil det kreve masse energi å utvinne den hydrogenen. Da trenger vi også elektrisitet til det. Og vi ønsker jo å utvikle industrien i Norge også fremover for å sikre sysselsetting og så videre. Så vi må ha en åpenhet for at ja, vi har
relativt bra tilgang på elektrisitet akkurat nå, men i et fremtidsscenario hvor vi skal avkarboniseres, så har vi ikke nok. Så det kreves mer elektrisitet inn også i det norske markedet fremover. Da vil du kommentere dette? Et par ting. Først har jeg bare lyst til å si at jeg ble minnet om at EU har en skyggepris på CO2 på ETS som ligger på 250 euro i 2030 når de regner på infrastrukturinvesteringer og på 800 euro i 2050. Så i denne modellen, når du skal gå inn og nerde, så kan du jo se hva du finner der. Det er jo i hvert fall et klart skyv for mer grønn innsats. Det andre jeg har lyst til å si er at parallelt med at jeg holdt på med klimaomstillingsutvalget, så jobbet jeg med å lede et arbeid med statsministerens globale høynivåpanel for en bærekraftig havøkonomi. Og det forskerne, vi hadde 250 eksperter globalt som matet oss med oppdatert kunnskap. Og de pekte på et globalt havvindpotensiale på 50-gangeren. Så det er klart for oss når det gjelder hva vi kan produsere i Norge og på norsk sokkel, for, så dreier det seg om Europa. Men det er jo også sånn at det ligger et eksportpotensial for norsk ekspertise her, som er enormt globalt, og det skal vi ikke glemme. For vi trenger eksportinntekter, og vi trenger arbeidsplasser. Og arbeidsplasser er egentlig det siste poenget mitt. Det er mange som gjør et stort nummer av at det er så mange arbeidsplasser i oljen og oljerelaterte næringer. Vi mistet vel 70 000 arbeidsplasser eller noe sånt gjennom den siste oljekrisen, og det har jo gått relativt greit. Og om det nå er 140 000 eller 200 000, det strides jo litt, folk krangler jo litt om hvor mange arbeidsplasser det er. Men i det siste året før pandemien, så mistet Norge totalt 250 000 arbeidsplasser, og det kom 309 000 arbeidsplasser til. Så vi har en utveksling av arbeidsplasser per år som er veldig stor. Så 4 000 i året som ligger i business as usual-scenariet her, det er som ingenting å regne. Jeg har ikke noe problem med å si at hvis vi bare gjør de riktige satsningene, så kommer vi til å ha nok arbeidsplasser. Mm. Elvestuen, du vil kommentere? Ja, nei, fordi når det gjelder energien i Norge og det vi trenger her, så gjør vi jo flere ting samtidig. Det er ikke bare flytende havvind. Vi har endret skattesystemet på vannkraften for å gjøre det lettere å oppgradere. Vi er i ferd med å gjøre noe på solenergi. Vi har ikke mye her også. Vi burde egentlig lage svenske tilstander for solenergi. Bruke det samme på en måte størrelsen på kraftverket du kan ha der fra fritak. Da får du en helt annen utbygging. Og vi skal energieffektivisere 10 TWh innen 2030, så det er mange flere ting som går inn i også den delen. Så det dette handler om er jo i veldig stor grad å få i gang den teknologiutvikling for at norsk leverandørindustri skal ligge i front. Det er jo den vi skal ha opp som norsk næringsutvikling, og da mener jeg de første 10 årene så må vi bruke den nedgangen du skal ha i petroleumssektoren, må brukes veldig aktivt, og så er det å hekte oss på å være en del av det europeiske energinettverket. For vi er ikke store nok til å være noe europeisk batteri. Men vi kan ha en veldig viktig fusjon inn i det europeiske markedet. Og da handler dette om hvordan får vi en rasjonalitet inn i at du skal inn med statlige midler for å lage de auksjonene, hvis det er det som er behov, for å få dette i gang og på plass. Hvis det bare lønner seg med bunnfast havvind sør i Nordsjøen, så er jo det bare å si ja til, og så hekter det på sørover og la det være en del av dette. Men det er samarbeid. Og så er det den siste delen. Fordi man snakker om hydrogen og produksjon av hydrogen eller grønn ammoniak. Der er det mye planer i forhold til produksjon. Men det vi egentlig mangler er jo etterspørselen. Og Norge er ikke store nok til å drive volymene på det. Men vi må der også være dyktige og ta dette i bruk. Så det å drive fram også bruk av hydrogen, drive fram også bruk av grønn ammoniak, enten det er innenfor grønn skipsfart, men også innenfor transport på land og ellers, det er sånn som vi ligger i front, for det er sånn går alt for sakte på det som går på etterspørselssiden av dette. Vær så god, Mikael. For å gå tilbake til utgangspunktet, vi har vært i en forelesning, det har vært 45 minutter. Jeg synes det var veldig interessant. Jeg er veldig enig i mye av det som sies om olje. Og jeg er selvfølgelig også klar over de henvisninger som er til prognoser, ikke til en vedtatt fremtid. Og
Så jeg litt mer tvilende til at man skal bruke, for eksempel presentere for politikerne at nå blir det så stor avgang I oljenæringen, at nå har dere et problem. Hva gjør 140 000 arbeidsledige med oppslutningen om styringspartiene og så videre? Så her har vi en løsning, og det selvfølgelig at de skal inn I havet. Det der jeg melder en viss reservasjon, for jeg mener at det beslutninger som kanskje staten helt rolig skal overlate til andre som har visjoner og ideer. Og la dem konkurrere om de mest kostnadseffektive. I stedet så det en sånn tendens til at ja, nå må vi gjøre de grønne investeringene, eller politisk utsagn av typen. Nå må vi gjøre smarte investeringer, dere, med lite klimaavtrykk. Ja. Altså, det slagord. Men det de som operativt I markedet, som kjenner sine energibærere, deres fordeler og ulemper, det de som avgjør dette. Det de som mobiliseres, og så må vi mobilisere privat kapital, og ikke nødvendigvis skattebetalerne. Og det derfor folk elsker jo staten, nettopp fordi den så rik, og fordi man får lettere tilgang på midler, der man altså må overbevise private internasjonale kapitalister på en helt annen måte enn gjennom slagord. La meg avslutte med å si, den viktigste pris I Europa nå, det CO2-avgiften. Den ens, den skal være ens, fordi den også fremmer likartede betingelser for alle de private som nå skal prøve å gjøre det best innen sine områder. Den men den setter regulatoriske krav til de som skal gjennomføre den. Jeg har allerede hørt nå eller sett tendens I valgkampen at noen går ut og garanterer en immunitet ved pumpeprisen. Ja, men det hele poenget jo nettopp at det blir prissatt det vi tidligere trodde var gratis, nemlig å slippe ut klimagasser. Det hele poenget. Og hvis vi klarer å holde oss til det regulatoriske som staten skal gjøre, så jeg ikke i tvil om at kapitalen finnes andre steder enn I skattebetalernes lommer enn I oljefondet. Fordi vi da skaper forutsigbare rammer. Og derfor jeg begeistret, og det la jeg merke til at Per Espen også var, for den siste skatteendringen som nå skjedde, hvor man endrer helt... som dere kjent med, så hadde man jo en ekstraordinær lettelse for oljeselskapene nå. Men Stortinget må innen 31.12. Velge et nytt skatteregime, for ellers så går det nåværende ut på den datoen. Så de som sier at dette valgkamputspill, de burde kikke på kalenderen og si at den ekstraordinære stimulansen som oljenæringen fikk, den utløper nyttårsaften. Så det måtte på plass et regelverk nå, og da kunne man like godt gjøre det på en ordentlig måte, slik at vi nå har et nøytralt skattesystem, som selvfølgelig også overlater til selskapene om de vil ta risikoen ved å lete, men hvor skattebetalerne eller oljefondet avlastes for denne. Og det en stor og gledelig nyhet. Takk. Skulle du ha en kort kommentar? Først deg, Per Espen, og så var det deg, Ola. Veldig kort. Ja, et par som faktaopplysninger rundt som sysselsetting. Det sirkulerer, som du var inne på, et tall på 200 000 og 140 000. De 140 000 kommer fra Statistisk sentralbyrå sine kryssløpsanalyser. Tallet på 200 000 kommer fra en rapport fra Menon som var betalt fra Norsk olje og gass. Det inkluderer jobber I selskaper som opererer I andre markeder enn norsk sektor. Så det mye av forklaringen. Og som du var inne på, det 6% av norske arbeidsstokken nå, og den også I business as usual, så går den til under 2% I løpet av 2040-tallet. Så ja, det var en faktaopplysning rundt det. Og så i modellen så la vi inn en sånn balanse mellom eksport og import på 80-20, altså at 80% eksport og 20% går inn. Og det tenker jeg også kan være et godt utgangspunkt for risikoavlastning mellom stater, for hvem skal ta ansvaret for reguleringen av kabler og nettet når det mange land som går imellom. Og da må man kanskje ta kontakt med Belgia, som ikke har havvind noe særlig, og Nederland og Danmark, og så bli enige om, ja hvis de ønsker en kabel, så må da kanskje de ta 80% av kostnaden hvis 20% skal gå til Norge. Så den type debatter trenger å komme I gang. I modellen så bare forutsetter vi at markedet virker. Så det du egentlig snakker om her, det veldig viktig å ha avtaler på myndighetsnivå,
mellom landene når man skal få dette til å flytte. Takk, det var siste poenget. Og tilbake til Mikael da, at ja, hvis du bruker auksjoner, så får du utløst privat kapital og intelligens og risikovillig og alt mulig sånn. Men hvis da de da ikke har en viss sikkerhet, særlig da på de større volymene, så får du heller ikke utlyst de investeringene. Så du er avhengig av en slags infrastrukturgaranti for å komme i gang med den private kapitalen. Eller så kan ikke de bygge, for de vet ikke at de får solgt. Det er utfordringen. Kort til deg, Ola. Ja, nei, helt enig i det, at vi kan ikke bare forholde oss til EU som helhet. Du må ned på å samarbeide med det enkelte land, fordi vi kan være med oss og løse deres problemer og få en sikkerhet for de investeringer som gjøres her. Det er kjempeviktig. Og så vil vi ta Storbritannia separat, da, siden vi må det, sånn som det har blitt nå. Og så er det de to store skiftene. Dette oljeskatteregimen, endringen av forslaget, det. Dette er ikke noe som har kommet. Dette har jo vært jobbet med lenge for å få dette på plass. Og det er kjempeviktig. Det er et kjempestort skifte som er der. Og man erkjenner at på lang sikt så har du ikke de inntektene lenger. Derfor gjør vi dette skiftet nå. Derfor flyttes hele risikoen over på selskapene. Og dette er jo ikke sånn at selskapene nødvendigvis er imot. For de også ser jo at fremover så vil det bli mindre etterspørsel. Og dette regimeskiftet gjør jo at på kort sikt så kan man til og med tjene mer. Det som blir borte, det er haleproduksjon. Det som blir borte er selvfølgelig leiting, før reterefusjonen blir borte. Som har vært, nå har du jo ikke finnet noe heller, som du presiserer og sagt der. Så har det ikke vært det, så har det ikke den store negative effekten på klima, men det har vært bortkastet penger, sånn som det har vært tidligere. Og så må vi holde fast ved det som jo også er en motor på sokkelen, for det er jo ikke staten som nødvendigvis skal betale for den teknologiutviklingen vi trenger på flytende havvind. Vi må altså ha økningen i CO2-avgiften sammen med kvoteprisen. I hvert fall da opp til de 2000 kronene som ligger i klimaplanen, så vi kommer raskt opp dit. Og så er det jo selskapene som da skal ha en egeninteresse å gjøre dette, ta hovedinvesteringen, og så bruker vi virkemiddelapparatet, enten det er Enova eller annet, for å støtte opp med det som er det siste man trenger for å få det i gang, som vi gjør på Hywind Tampen. Så dette må drives fram på de måtene. Og denne rapporten gir et veldig godt kunnskapsgrunnlag for å fortelle hvorfor det må gjøres, og begrunnelsen for å gjennomføre de konkrete forslagene fremover. Men det er ting som må vedtas i Stortinget, og det må gjøres allerede i høst. Og det er et kjempepoeng, at dette er jo ikke vedtatt. Denne nye oljeskatten, den er ikke vedtatt, og den skal igjennom kverna i partiene. Og da kommer dette med folk inn. Hva tenker press fra folket, og de skal man ikke glemme i et demokrati. Så spørsmålet er hvordan dette reagerer ute i samfunnet i velgermassen. Og der må vi også innom dette med strømpris. For alt det vi har snakket om her i dag. Når strømprisen går opp og når strømprisen går ned, da er det vanskelig for politikken når den i hvert fall går opp. Hvordan kan dette, vil dette som det du foreslår her, og dette vi har snakket om der, hvordan vil det se ut for strømprisen for vanlige folk fremover? Og hva kan man gjøre for at det ikke skal bli opprør og opprop? Er det noen som har lyst til, Mikael, kort til deg nå, vi skal straks avrunde. Ja, for det første så er det jo ikke så ille at denne nye oljeskatteregimen skal gjennom partiene, den skal gjennom Stortinget. Jeg er en av de som fortsatt skiller mellom det. Fordi da hadde det ikke blitt mye tilbake hvis jeg skulle innom alle disse flotte landsmøtene, hvor man bare planlegger ut fra best case. Så jeg håper også at vi kan få en politisk samtalekultur og samarbeidskultur, selv om man kan ha sine bange anelser etter å ha sett den siste partilederdebatten i TV2, hvor mye av vår politiske samtale minner mest om en middelstårlig arabisk basar. Og det må vi gjøre noe med, at vi må snakke sammen, og det er derfor det er så fint. Jeg har alltid beundret Per Espen, fordi han har trukket veksler også i sine innlegg, og også delvis utformet standpunkter, som har vært overraskende EU-vennlige og fornuftige, nettopp fordi han har ståsted i en faglig sammenheng, og det er nettopp. Og slike representanter finnes i alle partier, vi må heller dyrke frem disse. Ja, jeg er redd for at det svakeste ledd til slutt blir, skal vi si, vårt politiske system, hvis Stortinget som institusjon ikke blir enige om overordnede rammer som gjør at vi også kan stå imot en del klager. Og så er det viktig at man beholder noen grunnprinsipper, og det er at det som er
økte avgiftsregimer som det er veldig fristende for staten å ta inn til sine formål, altså politikernes prioritering, at det øyeblikkelig føres tilbake til privat sektor. Men det kan jo ikke være sånn at man skal holde skadesløst for å kjøre dieselbil hvor man vil hele tiden. Så det å gi garanti ved pumpen, det er det samme som opphever virkningen av disse tiltakene. Men det å gi garanti for levestandarden, så folk kan få et hyggeligere skal si, privat bunnlinje etter at de betalt skatt, og dermed prioritere ut fra sitt eget syn på hva som er fint i livet, lengre ferie med barna eller hva man nå ville, det er det som skal til for å få en bredere politisk aksept, men da må ikke politikerne løpe med pengene. Det er min oppfordring. Åslag, du skulle ha et halvt minutt til slutt. Skulle jeg det? Ja, du sa det. Nei, dette med strømprisen er jo alltid vært en krøkkete sak i Norge, og det har jo helt rett, Anne. Altså, vi må greie å få til folkelig oppslutning. Nå går strømprisen opp som bare fy. Det er bra for noen, og så er det ikke så bra for andre. Vi kommer til å måtte leve med at det fluktuerer. Men jeg tror uansett så handler dette om at vi må få opp forståelsen av hvor fundamentale klimaproblemene er, ikke bare for Norge, men for Europa og for verden. Vi greier ikke å komme gjennom denne diskusjonen hvis vi ikke greier å skape aksept i folk, for at dette er faktisk noe vi må gjøre. Vi må håndtere klimautfordringene, vi må få utslippene ned, vi skal avkarboniseres. Ellers så vil vi miste biomangfoldet vårt. Altså, vi vil ikke greie å produsere den maten vi skal ha. Vi vil få et vær som er uregjerlig. Og vi må evne å sette disse tingene i sammenheng. Det er den måten jeg tror vi kan få folkelig aksept. For de krevende grepa som skal til nå fram mot 2050 for å nå de reduksjonsmålene som regjering og storting har satt seg. Det er bare fryktelig krevende, og det må settes i perspektiv for folk. Jeg har en plan for å runde i løpet av 2 minutter her, så hvis du, Ola... Skal være veldig kort, fordi begrunnelsen for... Eller strømprisen, den høye strømprisen, er jo der fordi vi er for avhengige av den regulerbare vannkraften. For det er jo den tørken som gjør det at det er den som ikke er der. Så er klart, da trenger du flere og mer varierte energisystemer. Og havvind, det vil ikke ha løst denne, for det blåser ikke heller, for å si det sånn akkurat nå. Men solkraft, energiøkonomisering, havvind... Alt dette vil være med på å ha en mer stabil og forutsigbar strømpris og gjøre dette og også å holde det nede, mener jeg, over tid. Så den risikoen ser jeg ikke dette er. Dette burde være den situasjonen vi har nå, burde være en begrunnelse for å gå fremover og ikke et argument for å ikke gjøre det. Videre, da vi satt i fjor med klimaomstillingsutvalget, så tenkte man at man var ekstremt foroverlent her nå. Men det er jo det med politikken og omgivelsen, at ting skjer veldig fort. Hva tenker du i sånne... nå i dag i forhold til hvor fort ting går? Nei, det går fort. Det går ikke fort nok, men det går fort, og det må gå fortere. Og jeg tror neste skritt etter at skatteordningen er på plass er å få nye rammer for leteordninger og for stresstesting av olje- og gassprosjekter, en reell stresstesting opp mot Paris-målene. Det er ting vi foreslo i klimaomstillingsutvalget, og jeg tror at nå er det valgkamp, og posisjoner er litt vanskelig å flytte, men snart er det ikke valgkamp mer. Og da tror jeg det kan komme ganske interessante diskusjoner, og det må komme interessante og raske diskusjoner. Og da kan man kanskje benytte seg av det vakreste som finnes i politikken, og det er når man setter seg sammen og ikke tenker på sitt eget parti først, men å tenke på hvilke problem skal man løse her. Og det rommet finnes rett etter et valg, men det finnes jo aldri rett før et valg. Så nå finnes det veldig mye god tid frem til jul og rundt juletider. Så vi må avrunde her, og dette har vært veldig ålreit, så tusen takk for at dere kunne komme og dele kunnskap, og takk for alle publikummere. Og tusen takk til Kavli-fondet som sørger for at man kan ha en debatt som er rett og slett en garanti imot arabisk basarkultur. Så det er tipptopp. I oktober så skal vi ta opp det som Åslag var inne på, altså dette med klimaendringene. Hva gjør de med folk? Hva gjør de med samfunnet? Hva gjør de med ro og struktur? Da skal vi ha klimafokus nummer 50. Og da inviterer vi til det viktigste temaet som vi kan se for oss, og det er klimaendringene og internasjonal solidaritet.
Så hva må til for at man skal minske lidelse rundt om i verden? Og hele samfunnet og politikken går jo ofte ut på at man skal minske lidelse, men når det kommer til klima, så er det ikke så interessant. Da er det andre ting. Så det setter vi på agendaen da med Jan Egeland fra Flyktninghjelpen, som har hovedinnledning på hva klimaendringene fører til og kan føre til for de som har minst. Så da er dere hjertelig velkommen tilbake. Opptaket fra i dag, det legger vi ut og sender ut til dere som har påmeldt. Og det samme med din presentasjon, den blir sendt ut. Meld dere på Energi og Klima sitt nyhetsbrev. Der har vi jo da kunnskapsleveranser hele tiden på de feltene vi har vært inne på nå. Så tusen takk til alle. Skulle du si noe til slutt? Det skulle du ikke. På gjensyn og godt valg alle sammen. Takk for i dag.